Du gikk gjennom 10 år med grunnskole i Norge. Kanskje du gikk videre til videregående, kanskje til og med universitet. Du lærte om Henrik Ibsen, Knut Hamsun, Sigrid Undset. Du lærte om norsk historie, norsk kultur, norske verdier. Men det er et navn du aldri hørte. Et navn som systematisk har blitt utelatt fra hver eneste norsk læreplan siden 1945. Peter Wessel Zapffe. Spør deg selv nå, har du hørt dette navnet før? Hvis svaret er nei, er du ikke alene. 95% av nordmenn har aldri hørt om mannen som kanskje er Norges mest originale filosof, mannen som satte ord på noe så dypt og så forstående at det norske utdanningssystemet har valgt å late som om han aldri eksisterte. I dag skal jeg avsløre nøyaktig hvorfor, og når du forstår grunnen, vil du også forstå noe fundamentalt om hvordan samfunnet vårt fungerer. Peter Wessel Zapffe ble født i Tromsø i 1899, samme år som mange av våre store norske personligheter. Han vokste opp i det arktiske nord, hvor mørketiden og midnattssolen former menneskelig erfaring på måter resten av verden ikke kan forstå. Fra ung alder var Zapffe ekstraordinær. Han var ikke bare intellektuelt briljant, han var også en av Norges fremste fjellklatrere. Han gjorde første oppstigninger på noen av landets mest utfordrende fjellvegger. Han skrev poesi, filosofi, drama. Han var elsket av venner, gift i over 50 år, levde til han var 90. På overflaten var Peter Wessel Zapffe alt det norske samfunnet burde feire, intellektuell, modig, original, dypt knyttet til norsk natur. Så hvorfor har du aldri lært om ham? La meg stille deg et annet spørsmål. Når du gikk på skolen, hvor mange timer brukte du på å lære om Ibsens skuespill? Hvor mange essay skrev du om Hamsuns romaner? Dette er viktige forfattere, ingen tvil om det. Men hvorfor dem og ikke Zapffe? Var Zapffe mindre viktig? Mindre original? Mindre norsk? Svaret på alle disse spørsmålene er nei. Faktisk er Zapffe mer filosofisk original enn noen annen norsk tenker i det 20. århundre. Hans hovedverk, Om det tragiske, publisert i 1933, er et av de mest skarpsindige essayene om menneskelig eksistens noen gang skrevet. Det er oversatt til tysk, fransk, engelsk. I Tyskland studerer Zapffe på universiteter som en viktig figur i eksistensiell og pessimistisk filosofi. I Frankrike ble han anerkjent av filosofer som tok ham like seriøst som Camus eller Sartre. Men i Norge, hans eget land, er han praktisk talt ukjent. Hvorfor? Her er den første delen av sannheten. Zapffes ideer er for farlige for et fungerende samfunn. La meg forklare hva jeg mener. Zapffe argumenterte for noe som går mot alt det moderne Norge er bygget på. Han sa at menneskelig bevissthet, evnen vi har til å reflektere over vår egen eksistens, er et biologisk uhell. Vi er overutstyrt med bevissthet. Dyr har akkurat nok bevissthet til å finne mat, unngå fare, reprodusere. De lever i nuet uten å grulle over meningen med alt. Mennesker derimot har nok bevissthet til å forstå at vi skal dø, at all lidelse til slutt ender i intet, at det ikke finnes noen kosmisk mening med noe av det vi gjør. Og denne bevisstheten, sa Zapffe, skaper en uutholdelig psykologisk byrde. Tenk på det selv. Hvor mange ganger har du våknet midt på natten og plutselig følt den kalde realiseringen? En dag skal jeg ikke eksistere lenger. Alt jeg bygger, alle relasjoner jeg har, alle opplevelser jeg samler, vil til slutt forsvinne som om det aldri skjedde. Hvis du noen gang har følt denne følelsen, vet du hvor ubehagelig den er. De fleste av oss presser den raskt bort og går videre med dagen. Men Zapffe sa at dette ikke er en tilfeldig eksistensiell krise. Dette er den permanente menneskelige tilstanden, og den eneste grunnen til at vi ikke kollapser under vekten av den er fordi vi bruker psykologiske forsvarsmekanismer hele tiden uten å være bevisste på det. Zapffe identifiserte 4 forsvarsmekanismer som mennesker bruker for å unngå konfrontasjon med eksistensens meningsløshet. Han kalte dem isolering, forankring, distraksjon og sublemring.
Isolering betyr at vi blokkerer ut tanker og følelser som er for smertefulle. Du hører om en tragedie, føler et kort øyeblikk av sorg, og så går du videre. Du tenker ikke dypt på all lidelse i veien, fordi hvis du gjorde det konstant, ville det ikke kunne fungere. Forankring betyr at vi fester oss til ideer, ideologier, identiteter som gir illusjon av mening. Dette kan være religion, nasjonalisme, karriere, familie. Vi forteller oss selv at livet har mening fordi vi er kristne, fordi vi er nordmenn, fordi vi bygger noe viktig. Men Zapffe påpekte at disse forankringene er vilkårlige. Du kunne vært født i et annet land, en annen tid, med helt andre forankringer. Distraksjon er kanskje den mest åpenbare mekanismen. Vi holder oss konstant beskjeftiget. Jobb, sosiale medier, Netflix, trening, sosiale arrangementer, alt for å aldri ha for mye tid til å sitte stille og tenke på de store spørsmålene. Og sublimering er når vi tar den eksistensielle smeiten og transformerer den til noe høyere, kunst, filosofi, vitenskapelig arbeid. Zapffe selv sublimerte sin eksistensielle fortvilelse til filosofi. Men selv han innrømmet at dette bare er en mer sofistikert form for selvbedrag. Nå forstår du kanskje hvorfor dette er problematisk for et utdanningssystem. Hele det norske samfunnet, som ethvert samfunn, er avhengig av at folk aksepterer disse forsvarsmekanismene uten å bli for bevisste på dem. Hvis hver 16-åring i Norge lærte Zapffes filosofi på skolen, hvis de ble tvunget til å konfrontere ideen om at alt de holder kjært bare er psykologiske forsvar mot den kosmiske meningsløsheten, hva ville skjedd? Ville de fortsatt være motiverte til å studere hardt, få jobb, betale skatt, bidra til samfunnet? Eller ville noen av dem tenke, hvis alt er meningsløst, hvorfor skulle jeg delta i dette systemet? Dette er ikke hypotetisk. Dette er nøyaktig hvorfor Zapffe ble marginalisert. Det er ingen offisiell sensur, ingen regjeringsbeslutning som sier at Zapffe skal utelates. Det er mer subtilt. Det er læreplaner som velger Ibsen over Zapffe. Det er lærebøker som nevner Anenes, men glemmer Zapffe. Det er en kulturell enighet om at noen ideer er for destabiliserende til å undervises bredt. Og Zapffes ideer er definitivt destabiliserende. Men det blir verre. Zapffe tok sin filosofi til en konklusjon som få tør å uttale høyt. Han argumenterte for antinatalisme, ideen om at det er moralsk galt å få barn. Hans resonemang var brutalt logisk. Hvis livet nødvendigvis innebærer lidelse, hvis bevissthet er en byrde, hvis den ultimate skjebnen for ethvert menneske er forfallet og døden, hvorfor da bevisst skape nye vesener som må gå gjennom dette? Foreldre får barn for å tilfredsstille egne behov, sa Zapffe. De vil føle kjærlighet, mening, bidra til fremtiden. Men de spør aldri det ufødte barnet om samtykke. De kaster et nytt bevisst vesen inn i eksistensen uten å spørre om det vil være her. Tenk på hva dette betyr for et samfunn. Hele den økonomiske strukturen, hele pensjonssystemet, hele kulturelle kontinuiteten er avhengig av at folk fortsetter å reprodusere. Hvis folk tok Zapffes antinatalisme seriøst, hvis fødselsraten falt drastisk, ville Norge som vi kjenner det kollapse innen en generasjon. Så selvfølgelig kan ikke Zapffe undervises i skoler. Hans ideer er eksistensiell dynamitt for enhver sosial struktur. Du tenker kanskje nå, men dette er ekstreme ideer, kanskje det er godt at de ikke undervises. La meg utfordre den tanken. Er det virkelig ekstremisme å være ærlig om den menneskelige tilstanden? Er det ekstremisme å stille spørsmål ved om det er etisk å skape nytt liv? Eller er det ekstremisme å tvinge disse spørsmålene ut av offentlig diskurs fordi de er ubehagelige? Zapffe var ikke en voldelig person. Han foreslo ikke å tvinge folk til å slutte å få barn. Han stilte bare et spørsmål. Burde vi tenke dypere på dette enn vi gjør? Her er den andre delen av sannheten. Det norske utdanningssystemet er ikke designet for å produsere kritiske tenkere som stiller fundamentale spørsmål. Det er designet for å produsere fungerende samfunnsborgere.
Dette høres kanskje cynisk ut, men det er ikke nødvendigvis ondt. Ethvert samfunn trenger stabilitet for å fungere. Hvis alle konstant stilte spørsmål ved alt, ville sosiale strukturer falle sammen. Så utdanningssystem velger nøye hva som skal undervises. Du lærer om demokrati, om menneskerettigheter, om norske verdier. Du lærer historie gjennom en linse som gjør at du føler deg stolt av å være norsk. Du lærer litteratur som forsterker kulturelle verdier. Dette er ikke tilfeldig. Men kostnadene ved denne tilnærmingen er at genuint radikale tenkere blir utelatt. Zapffe er ikke alene. Det er mange intellektuelle i norsk historie som har blitt marginalisert fordi ideene deres ikke passer inn i den offisielle fortellingen. Men Zapffe er kanskje det mest ekstreme eksempelet fordi hans ideer går direkte til kjernen av hva det betyr å være menneske og hvorfor vi fortsetter å eksistere. La meg nå stille deg et direkte spørsmål. Synes du det er riktig at du gikk gjennom hele det norske skolesystemet uten å høre om Zapffe? Selv om du ikke er enig med ham, burde ikke nordmenn i det minste vite at deres eget land produserte en av de mest originale filosofene i det 20. århundre? I kommentarfeltet, skriv ja hvis du mener Zapffe burde undervises i norske skoler, eller nei hvis du tror ideene hans er for farlige. Jeg er genuint nysgjerrig på hva dere tenker. Her er noe annet du bør vite. Zapffe var ikke en deprimert eneboer som bodde i mørke og misere. Dette er en vanlig misforståelse. Han var faktisk svært sosial, elsket av venner, hadde et langt og lykkelig ekteskap med sin kone Berit. Han lo ofte, klatret fjell for moro skyld, skrev humor og satire. Så hvordan er dette mulig for en mann med så mørk filosofi? Fordi Zapffe praktiserte det han forsynte. Han brukte bevisst de 4 forsvarsmekanismene. Han isolerte seg fra overdreven eksistensiell grubling når det ikke var produktivt. Han forankret seg i sitt ekteskap og sitt arbeid. Han distraherte seg med fjellklatring. Han sublimerte sin eksistensielle smerte til filosofi. Han viste at du kan være helt ærlig om livets absurditet og fortsatt velge å leve det godt. Dette er kanskje den mest verdifulle leksjonen fra Zapffe, og det er noe norske studenter absolutt kunne ha nytte av å lære. I stedet for å late som at livet er fullstendig av mening og at du bare trenger å finne din plass i det store bildet, hva om vi var ærlige? Hva om vi sa til unge mennesker, livet har ingen iboende mening, du kommer til å dø. Mye av det du gjør vil bli glemt, og det er ok. Du kan fortsatt finne øyeblikk av skjønnhet, kjærlighet, glede. Du kan fortsatt leve autentisk. Faktisk, kanskje er livet mer autentisk når du ikke leter etter en mening som ikke finnes. Tenk på hvor mye eksistensiell angst som kunne vært unngått hvis vi lærte unge mennesker Zapffes perspektiv. I stedet pumper vi dem fulle av forventninger. Du skal finne din lidenskap. Du skal gjøre en forskjell, du skal leve et meningsfullt liv. Og når de ikke klarer å leve opp til disse forventningene, føler de seg som feil. Men hva om vi sa, forvent ikke for mye, livet er fundamentalt absurd, gjør ditt beste og finn små gleder underveis. Dette ville faktisk være en mer realistisk og kanskje mindre angstfremkallende tilnærming. Men dette bringer oss tilbake til kjernen av hvorfor Zapffe ikke undervises. Det norske samfunnet, som de fleste moderne samfunn, er bygget på optimisme. Vi tror på fremgang, på at ting kan bli bedre, på at det er verdt å jobbe for en bedre fremtid. Dette er nødvendige illusjoner for å opprettholde sosialt momentum. Zapffe representerer det motsatte. Han sier at fremgang er en illusjon, at hver ny generasjon bare gjentar de samme meningsløse mønstrene. At det ikke finnes noen overordnet retning eller forbedring. Dette er ikke et budskap som inspirerer folk til å delta aktivt i samfunnet. Så her er den ubehagelige sannheten. Det norske utdanningssystemet har valgt å utelate Zapffe fordi hans ideer undergraver de fundamentale antakelsene som samfunnet hviler på. Dette er ikke unikt for Norge. Ethvert samfunn sensurerer, bevisst eller ubevisst, ideer som truer dets eksistens. I religiøse samfunn blir ateistiske filosofer marginalisert.
I kapitalistiske samfunn blir marxistiske økonomer utelatt fra mainstream-pensum. I Norge blir Zapffe, med sin radikale eksistensielle pessimisme og antinatalisme, holdt utenfor klasserommet. Men her er ironien. Ved å utelate Zapffe, ved å late som om disse spørsmålene ikke eksisterer, gjør utdanningssystemet faktisk unge mennesker mindre forberedt på den eksistensielle virkeligheten de til slutt vil møte. Du kan beskytte 16-åringer fra Zapffe, men du kan ikke beskytte dem fra livet. Før eller siden vil de oppleve tap, lidelse, eksistensiell tvil. Og når det skjer, har det ikke blitt gitt verktøyene til å tenke gjennom det på en ærlig måte. De har bare blitt fortalt at livet skal ha mening, og når de ikke finner den, føler de seg forvirret og alene. La meg være helt klar, jeg sier ikke at Zapffe hadde rett om alt. Hans antinatalisme er ekstremt kontroversiell, og det er gode argumenter mot den. Men det faktum at vi ikke engang diskuterer det, at nordmenn ikke vet om sin egen mest radikale filosof, er intellektuell feighet. Et modent samfunn skulle kunne konfrontere ubehagelige ideer uten å sensurere dem. Vi diskuterer etikken til krig, abort, dødsstraff. Hvorfor ikke etikken til reproduksjon? Hvorfor ikke den fundamentale meningsløsheten av eksistens? Nå skal jeg avsløre noe som få vet. Det har faktisk vært flere forsøk på å introdusere Zapffe i norsk pensum gjennom årene. På 1960-tallet prøvde noen progressive filosofilærere å inkludere om det tragiske i videregående skole. Det ble møtt med motstand fra skolemyndigheter som mente det var for deprimerende for unge mennesker. På 1980-tallet prøvde noen universitetsprofessorer å gjøre Zapffe til en sentral figur i noerisk filosofikurs. Igjen, motstand. Argumentet var alltid det samme. Dette er for mørkt, for negativt, ikke konstruktivt. Men hvem bestemmer hva som er konstruktivt? Er det konstruktivt å late som om livet er fullstendig av mening når det tydeligvis ikke er det for mange mennesker? Her er hva jeg tror virkelig skjer. Det norske samfunnet, for all sin progressivitet og åpenhet, er fundamentalt konservativt når det kommer til eksistensielle spørsmål. Vi er flinke til å diskutere politikk, økonomi, sosiale spørsmål. Men når det kommer til de virkelig store spørsmålene, hvorfor eksisterer vi, burde vi eksistere, hva er meningen med alt dette, blir vi plutselig forsiktige. Vi trekker oss tilbake til trygge plateter der om at livet er verdifullt, at hver person betyr noe, at det er viktig å finne sin plass. Dette er koselig, men det er ikke dypt sant. Zapffe tvinger oss til å konfrontere den ubehagelige muligheten at det ikke finnes noen dyp sannhet, at livet er akkurat så meningsløst som det noen ganger føles, og at alle våre forsøk på å skape mening er bare psykologiske forsvar mot denne realiseringen. Dette er ikke et populært budskap. Det selger ikke bøker, det inspirerer ikke motivasjonstaler, det passer ikke i den norske konsensusorienterte diskursen. Så Zapffe blir glemt, marginalisert, redusert til en fotnote som bare spesialister kjenner til. Men det er en ironi her som er verdt å påpeke. Samtidig som Norge offisielt ignorerer Zapffe, lever nordmenn faktisk i økende grad i samsvar med hans filosofi uten å vite det. Fødselsraten i Norge er under erstatningsnivå. Nordmenn får færre og færre barn. Når man spør folk hvorfor, sier de økonomiske grunner, karrierefokus, bekymringer om fremtiden. Men kanskje, bare kanskje, er det også en ubevisst zapffiansk følelse. Er det virkelig rett å bringe nye mennesker inn i denne verden? Færre nordmenn identifiserer med tradisjonelle forankringer som religion eller rigid nasjonalisme. Dette kan tolkes som tap av verdier, men det kan også ses som folk som intuitivt forstår at disse forankringene er konstruksjoner. Så her er det virkelige paradokset. Det norske samfunnet lever mer og mer etter zapffianske prinsipper, men nekter fortsatt å anerkjenne mannen som artikulerte disse prinsippene først. Det er som om vi kollektivt har bestemt at det er ok å leve pessimistisk, men ikke å tenke pessimistisk. Vi kan handle som om livet er meningsløst ved å ikke få barn.
ved å oppleve høye nivåer av depresjon til tross for materiell velstand, ved å føle eksistensiell tomhet. Men vi kan ikke si det høyt, og vi kan absolutt ikke lære det til barna våre. Dette bringer meg til det jeg tror er den virkelige grunnen til at Zapffe ikke undervises. Det norske samfunnet er redd for sin egen skygge. Zapffe er speilet som viser oss noe vi ikke vil se. Han viser at under overflaten av noeisk optimisme, velferd og fremgang, er det en dyp eksistensiell usikkerhet. Nordmenn, kanskje mer enn de fleste, føler denne usikkerheten fordi dere har løst de fleste materielle problemene. Dere er ikke sultne, ikke krigsherjede, ikke undertrykte. Men dere er heller ikke nødvendigvis lykkeligere. Statistikken viser høye nivåer av antidepressiva bruk, selvmord, ensomhet. Dette er det zapffianske paradokset. Jo mer komfortabelt livet blir materielt, jo mer akutt blir den eksistensielle krisen. Zapffe forklarte dette perfekt. Når du ikke lenger trenger å fokusere all energi på bare å overleve, når grunnleggende behov er møtt, hva gjør du da? Du konfronterer den menneskelige tragedien direkte. Forsvarsmekanismene blir vanskeligere å opprettholde. Distraksjon fungerer bare til en viss grad når du allerede har alt du trenger. Forankring fungerer dårlig når tradisjonelle institusjoner svekkes. Dette er situasjonen moderne Norge står i, og det er ubehagelig. Så i stedet for å konfrontere det gjennom Zapffe, velger samfunnet å ignorere ham og håpe problemet går over. Men det går ikke over. Unge nordmenn oppdager Zapffe på egen hånd nå, gjennom internett, gjennom utenlandske kilder, gjennom filosofiske forum. De leser om det tragiske og tenker, endelig sier noen det jeg alltid har følt, men ikke kunne artikulere. Det er en stille Zapffe-renessanse som skjer under overflaten, spesielt blant filosofisk interesserte unge voksne som sliter med å finne mening i en ellers perfekt materiell tilværelse. De spør seg, hvorfor lærte vi aldri om ham på skolen? Og når de finner ut at det var en bevisst utelatelse, ikke en tilfeldig forglemmelse, blir de enda mer interesserte. Dette er farlig for de som ønsker å opprettholde status quo, men det er sunt for et demokrati. En virkelig fri nasjon burde ikke være redd for ideer, uansett hvor ubehagelige de er. USA underviser om Karl Marx selv om de er kapitalistiske. Frankrike underviser om fascistiske tenkere selv om de er demokratiske. Men Norge kan tilsynelatende ikke håndtere å undervise om sin egen mest radikale filosof. Hva sier det om oss? Jeg tror det sier at vi er mer skjøre enn vi liker å innrømme. Vi liker å tenke på Norge som progressivt, åpent, intellektuelt nysgjerrig. Men når det virkelig gjelder, når en idé faktisk utfordrer fundamentene, viser det seg at vi er like defensive som alle andre. Vi sensurerer ikke med makt, vi sensurerer med unnlatelse. Vi bare velger å ikke inkludere. Vi gjør det vanskelig å finne bøkene. Vi nevner ikke navnet. Vi lar generasjon etter generasjon vokse opp uten å vite at de har en filosofisk arv som kunne hjulpet dem å forstå sine egne eksistensielle kriser. Så hva skal vi gjøre med dette? Jeg har 3 forslag. Første, krev at Zapffe inkluderes i filosofipensum i videregående skole. Ikke som et ekstremt eksempel på hva man ikke skal tenke, men som en legitim filosofisk posisjon som fortjener seriøs vurdering. Andre, start diskusjoner om Zapffe i offentlig rom. Skriv artikler, lag podcaster, hold foredrag. Gjør hans navn kjent nok at det blir vanskelig å fortsette å ignorere ham. Tredje, og kanskje viktigst, gjør deg selv kjent med hans arbeid. Les om det tragiske. Ikke forvent at du vil være enig med alt, men gi ham en rettferdig høring. Og her er min personlige mening. Jeg tror Zapffe hadde delvis rett. Jeg tror ikke nødvendigvis at reproduksjon er uetisk, og jeg er ikke overbevist om at livet er totalt meningsløst. Men jeg tror han var fundamentalt ærlig på en måte som for filosofer er. Han så inn i avgrunn og rapporterte tilbake hva han så, uten å pynte på det. Og den ærligheten, uavhengig av konklusjonene, er verdifull. Vi trenger tenkere som Zapffe,
Spesielt i en tid hvor alt er overflaten, hvor alle later som de har livet løst, hvor sosiale medier presenterer perfekte liv som aldri konfronterer den eksistensielle smitten. Zapffe minner oss på at under alle konstruksjonene, under alle forsvarsmekanismene, er vi fortsatt bare bevisste vesener som prøver å finne mening i et univers som ikke tilbyr noen. Og det er ok. Det er ikke noe galt med deg hvis du føler dette. Det er ikke en feil i deg. Det er bare den menneskelige tilstanden, og Zapffe ga oss språket til å snakke om det ærlig. Så neste gang noen spør deg om du har hørt om Peter Wessel Zapffe, i stedet for å riste på hodet og gå videre, fortell dem hva du nå vet. Fortell dem om Norges glemte filosof, mannen som var for ærlig for sitt eget lands utdanningssystem. Fortell dem at det finnes en alternativ måte å tenke på eksistens, en mørkere, men kanskje mer ærlig måte. Og kanskje, over tid, hvis nok mennesker begynner å snakke om ham, vil Zapffe endelig få den anerkjennelsen han fortjener i sitt eget land. Takk for at du så denne videoen til slutten. Hvis dette åpnet øynene dine for noe du ikke visste, hvis du føler deg rasende over at dette ble holdt fra deg, eller hvis du bare er nysgjerrig på å lære mer, vil jeg at du gjør en ting. Abonner på denne kanalen nå. Klikk på den røde knappen nedenfor. Aktiver varslingen. Fordi jeg kommer til å fortsette å avdekke sannheter som det norske samfunnet helst vil holde skjult. Dette er ikke bare om filosofi. Dette er om å forstå hvordan samfunnet vårt virkelig fungerer, hvilke ideer vi tillater og hvilke vi undertrykker, og hvorfor. Vi ses i neste video, hvor jeg skal avsløre enda en norsk intellektuell som ble systematisk marginalisert. Til da, tenk selv, still spørsmål, og vær ikke redd for ubehagelige sannheter.